og velkommen til julegrantenning fra Mjøndalen Torg. Det et spesielt år, så vi ekstra glad for å kunne tilby en digital julegrantenning her fra Mjøndalen nå I år. Nå skal vi bare glede oss, og vi har mange flotte kulturinnslag fra elever på skoler og dansegrupper, og I det hele tatt, vi har vært rundt og tatt opptak av mange som har lyst til å bidra. Og første mann ut I år, det selveste Eiker Janne Tschaar med den flotte julesangen «En stjerne skinner I natt». Nå vi ordentlig I gang, og nå fikk vi litt julestemning, selv om det ikke så mye snø ute. Og neste innslag ut, det fra Åsen skole, hvor flinke elever har øvd og øvd, og her kan dere glede dere over Tenn lys. Bye.
Og nå går vi rett fra Åsen skole og over til Mjøndalen dansestudio. Der det en gruppe på 4- og 5-åringer som har øvd og dansa en flott juledans for oss. Kos dere masse med barna fra Mjøndalen dansestudio. Vi oss over til Stenseth skole. Der skulle alle skolens 200 elever filmes, så det ble en utfordring, og det ble mange opptak I små grupper. De hadde pyntet med lykter, bålpanner, så det ble skikkelig julestemning. Kos dere med låten Vi tenner våre lykter. Thank you.
fra Stenseth så har vi beveget oss litt ned I Mjøndalen sentrum, og da har vi besøkt Mjøndalen skole, og de skal gi oss på loven sitter nissen. Det mange elever som var I aksjon, og det ble et flott resultat. Kos dere med på loven sitter nissen. Fra Mjøndalen skole skal vi igjen få et innslag fra Eikerianne Tjar, denne gangen med en engelsk låt, og det Walking in the Air. Thank you.
Fra Walking in the Air skal vi over til Rosendal skole og den ultimate julesangen Deilig jorden. Her starter de sangen med et fantastisk klokkespill, så bare len dere godt tilbake og nyt Deilig jorden med Rosendal skole. Nå har vi kommet fram til det vi har ventet på, nedtelling til tenning av julegran på Mjøndalen Torg. Vi håper alle dere som sitter der hjemme med oss på det her, og vi begynner på 10. Bli med! Da det en stor glede å kunne introdusere vår ordfører I Drammen kommune, Monica Myhrvold Berg. Hun har en god appell til oss, så vær så god Monica, ordet ditt. Kjære alle sammen, vi går snart inn I desember og adventstida I et helt spesielt år som går mot slutten. 2020 har vært et vanskelig år. En pandemi langt fra over. Den kommer også til å prege oss I det nye året. Vi skal likevel være takknemlige. Vi bor I et land med et førsteklasses offentlig helsevesen. Et helsevesen med ansatte som står på fra morgen til kveld. Dette har bidratt til at vi har mistet langt færre enn I land vi ellers sammenligner oss med. Jeg har også lagt merke til noe under pandemien som gjør meg varm om hjertet. Vi opptrer solidarisk. Vi holder avstand når vi blir bedt om det.
Vi har god håndhygiene og sprayer hendene før vi går inn I butikkene. Og vi bruker munnbind. Vi følger smittevernreglene. Det gjør vi alle sammen. Både de eldre og andre som I risikogrupper, og de unge og friske. Det viser at vi bryr oss om hverandre. Vi tar hensyn og tar vare på hverandre. Vi tenker på dem som mer utsatte og mer sårbare enn oss selv. Pandemien har på den måten brakt fram det beste I oss. Mitt ønske for denne adventstiden at vi tar kontakt med mennesker som bor alene, eller som vi tenker kan være ensomme. En telefon kan ikke erstatte et besøk, men en telefonsamtale til en ensom likevel 100 ganger bedre enn ingen kontakt. Vit at en slik telefonsamtale kan bety mye mer enn du aner. Adventstiden kanskje den aller fineste tida I året. Jeg har alltid hatt et sterkt forhold til desember, den mørkeste måneden, men også den tida vi tar oss tid til ettertanke og gi mer omsorg til de rundt oss. Da fyrer vi ovner og peiser, vi tenner lys, lager fyrstemning, baker og sammen. Vi kan gjøre det vi ellers ikke har så god tid til, lese en bok og pleie en hobby. Som lærer satte jeg ekstra pris på å gjøre skoledagen litt annerledes. Vi sørget for kos, fine stunder hvor vi hadde det ekstra hyggelig sammen. Noen av mine beste minner Lucia-toget for første trinn, eller et stort barnekor som synger «Vi tenner våre lykter». Det blir ekstra godt å kjenne på fellesskapet og på varmen I år, og være sammen med dem man mest glad I. Det gjør at adventstiden for alle, også I en mangfoldig og flerkulturell kommune som Drammen. Adventstiden betyr samhold, og det gjelder uavhengig av hvilken religion en tilhører, med færre jul eller ikke. Vi skal også tenne lys, mange lys, for lys innebærer håp, og vi vet at det går mot lysere tider, I dobbelt forstand. Derfor betyr lysene ekstra mye I år. Med dette så ønsker jeg alle en god adventstid. Vet du, ingen ordentlig julegrantenning uten et lite ekstra nummer. Og I år, som I tidligere år, så får jeg lov og fremføre himmel på jord. Og denne gangen så har jeg fått med meg vår musiker I distriktet her, Magne Frydenlund, og vi skal nå fremføre himmel på jord. Og med denne låten så ønsker vi dere her fra Mjøndalen Torg en riktig god adventstid, og selvfølgelig en veldig god julefeiring når den tid kommer. God jul, alle sammen! Jeg snublet omkring I svarteste natta Da tente du stjernen med lys ifra deg Jeg følte meg ensom og tom og forlatt Da du visste du tenkte på meg Jeg hutret og frøs da du ga meg din varme var naken og kald Du lengtet til meg og du sendte meg barnet og viste meg vei til en stall Himmel på jord en glede så stor Jeg ikke alene
slippe.